Jeg har tenkt å sette opp et Gardena dypvanningssystem I drivhuset. Jeg tenkte jeg skulle vise hva jeg har brukt, hvordan jeg har satt opp og hvordan det fungerer. Jeg har tidligere brukt et vandansystem som da mer basert på Hevert-metoden. Nå holder den her. Fungerer det også, men for meg var det litt ustabilt. Plus at det litt begrensninger angående vanningen, blant annet I høyde. Valget stod mellom Gardena eller Hostlock, og etter en del lesing på nettet så ble det Gardena. Hostlock fikk en del dårlig kritikk. Skal vise oss denne computeren settes opp senere. Enkel I bruk. Etter computeren så kobler man på en fordelingsslange. Det bare vanlige Gardena-koblinger på en kort slange. Som settes rett I computeren. Den går inn på en trykkutjevner, som den her. Den har jo to formål. Den har et filter, et vaskbart nylonfilter, pluss at den reduserer vanntrykket til konstant 1,5 bar ut, som da sikkert optimalt for et trykkanlegg. Gardena har to typer, en som heter 2000 og en som heter 1000. Det står for liter I timen. Nå regnet jeg ut at 1000 liter I timen det hadde holdt lenge for meg. Men det ble 2000 allikevel. Jeg så litt på den kalkulatoren som Gardena hadde på nettet. Det litt andre ting som spiller inn tydeligvis også. Det du ser når jeg går over fra 15 meter til 16, så anbefaler dem å gå over til 2000-enheten. Etter trykkutjevneren så har jeg tenkt å sette på en gjødselsdispenser, som da fordeler flytende gjødning ut I hele anlegget. Det viktig at man bruker gjødning som beregner for dryppvanning, så ikke den tetter, lyser og rør. Gardena har jo det systemet som heter Quick & Easy. Det rett og slett at slangene bare trykkes inn på alle koblingsdelene. Det jeg trenger jo en del T-stykker, en del L. Jeg har noen for videreføring, altså skjøtestykke. Og så det noen plugger for å tette I enden av tilførselsrøra. Det 13 mm tilførselsslanger. En ganske bra dimensjon for vannmengden. For skyningsrøra, de sånn standard 4,6 mm. På tilførselsrøra så har jeg tenkt å sette på T-stykket med reduksjon, så at du går fra 13 mm da, ned til den 4,6 mm ut til lysene. Alternativt så kan du skru disse overgangene rett inn I fordelingsrøret og sette den tynne slangen på den. Litt mer fleksibelt med den her hvis man vil endre noe senere. Gardena har et eget verktøy for å stikke høl og skru på dysene. Noen plugger for å plugge de stedene som man ikke bruker. Når det gjelder dyser, så skal jeg prøve meg med noen standard 2 liter I timen dyser. Og så har vi noen justerbare dyser. I tillegg så har jeg noen tåkespraydyser. Og så har vi noen pinner for å holde fast forsyningsrøra I pottene. Monteringsstart. Tilførselsrøra kommer som en kveil, så de jo runde og ganske stive. Så skal de ha rette rør, så må de varmes. Det såkalte Quick & Easy-systemet til Gardena, det var nok ikke så lett som de videofilmene som Gardena har
vist på YouTube. Uten varming så synes jeg det var ja, litt trangt. Så jeg varmer alle skjøter for å få dem lettere på plass. Etter varming så sklir de lett på plass. Tette blir de helt sikkert. Det jo en O-ring. Da jeg ferdig med tilkoblingsøra. Har en forgrening som går opp til første etasje på benken. Hele veien bort. Med en plug-in. Tilsvarende oppe. Plug-in på etter langs toppen. Her jeg ikke på noe T-reduksjonstykker. Her skal jeg bruke de tilkoblingsstykkene rett inn I slangen og en lang forsyningsslange ut fra direkt ut fra slangen. Når det gjelder neden som går langs ned der, så har jeg allerede satt på disse T-reduksjonstykkene. Men her vet jeg litt nøyaktig hvor jeg skal ha pottene. Så de står allerede klare. Hvis jeg trenger noe mer, så kan jeg bare koble til noen flere rett inn I slangen. Den går hele veien langs, og så har jeg satt på et T-stykke for å få en mulighet til å ha en oppe her også. Her har jeg også ikke satt på noe enda. Ligger klar hele veien rundt hele drivhuset. Med montering av gjødningsdispenseren skal den da selvsagt monteres etter trykkutjevneren. Da trykkutjevner og gjødningsdispenser satt på plass. Skrudd litt fast så den holder seg I ro. Og vanntilførselsslangen tilkoblet. Da dysene begynte å komme på plass. En tåkerdyse der. Ligger de klare I bøttene. Jeg har valgt å bruke de justerbare dysene. Så kan man justere individuelt for hver plante. Over oppsamlingskarret så har jeg puttet på ja, to tåkedyser. En der. Og en på siden. Pluss to justerbare dyser som går rett ned I trebbet. Som du da kan justere fra alt fra 0 til 8 liter I timen. For å fylle her. Etter at computeren på plass, så kan man ta av frontdekselet og sitte litt I fred og ro og programmere. Nå skal vi starte med en enkel programmering. Starte først med å velge språk. Nå skru på rattet, trykk på OK når man kommer dit man vil. Og så det tidsinnstillingen. OK på timer. Minutter OK. Da starter man første programmering. Program 1. Hvor man setter inn da tiden. Klokkeslett og varighet. Skal jeg bare sette inn 5 korte vanninger på 10 minutter. Program 1, og så viser den at du skal ha en 24 timers intervall. Og da får hun hele uka. Og på program 2.
Sånn, det var program 2. Så enkelt det, og sånn kan du fortsette på 6 programmer. Ja, skal vi se om dette virker. Nå står den på program 2 på klokka 10, som nærmer seg. Vi ser om den starter korrekt. Vanninga går for fullt. Tåkedyser. Eller dryppdyser. Disse kan da så klart justeres. Den renner litt hardt. Ikke drypp, det var mer ren. De kan justeres opp og ned. Funker bra.